Midt på dagen. Og da er vi tilbake her i Midt på dagen, og det er 7. desember. Klokken er selvfølgelig 12, og vi skal holde på i 2 timer, og det blir 2 gode timer. Og i dag har vi med oss, jeg heter Jon Åge Skuland, og i dag har vi med oss Arne Pedersen. Velkommen! Ja, takk for det, Jon Åge. Dette blir fint å være sammen med deg. Dette blir fint, og vet du hva, vi lukter litt sånn julebaks, eller i hvert fall bolle her inne, så det, man blir nesten oppmuntret av den gode lukten her, for vi har en... Det er en fristelse, da. Det er en fristelse som ja. De har bakt til oss i dag. Det er veldig fint. Tenk å jobbe her, he? Fantastisk. Ja, ja. Du, vi skal ha mange gode folk i dag. Ja. Mye bra sang. Det skal vi. Et bra program. Vi skal ha en, i hvert fall en liten fokus på Moldova. Ja. Hvordan jeg står der, forresten? Ja, du, tenker det, du på da? Innsamlinger til Moldova. Hvor langt vi har nådd? Ja, hvor langt vi har nådd. Og så det skjer jo litt, det er jo stadig, altså selv når ikke det er sendingen, så er det folk som sender inn penger, faktisk. Ja, det er jo slik da, at vi også under denne sendingen her, selvfølgelig tar imot gaver til Moldova, og særlig når musikken går, så vil både VIPS-nummer 221010 og SMS-nummeret med kodeord Moldova til 2210, navn, adresse, beløp ligger ute. Også telefonnummer, for det sitter noen på telefonen i dag også, Jon Åge, ja. Og tar imot gaver. Klokken litt før klokka ett, så skal vi ta skikkelig oppdatering. En skikkelig oppdatering, og kan røpe at det allerede har stadig kommet inn gaver i dag. Så vi skal ta den sammen med alle dere andre som vil være med. Og vel, vi har... Og Doro kommer også innom her som en gjest i noe, vi skal snakke om litt forskjellig. Doro kommer som gjest, og når det, vi har jo et mål på 12 000 familiepakker, og vi har snart nådd 8500. Fantastisk. Så vi må bare si tusen, tusen takk til den store Visjon Norge-familien. Og hvis noen der ute i Radioland eller i TV-land ikke har skjønt hva som skjer på Visjon Norge denne uken, så er det altså en stor juleaksjon til fattige i Moldova, og jeg må bare si av hele mitt hjerte, den er fantastisk. Vær med å gi. Det går rett til hjelp for utrolig fattige folk, og det er en del av et stort arbeid, som er både vidstrakt og grundig, og langt, det varer på en måte, det er ikke bare en aksjon, men det varer hele året, og det er en god tanke bak det for å være løfte mennesker ut av fattigdom. Og selv om man ikke er partner hos oss da i TV-Visjon Norge, så kan man gi en enkelt gave for det, enten på VIPS eller SMS. Ja. Men vi skal jo, som du sier, ha flere samtaler. Og for min del, Jon Åge, skal jeg ha samtale med Birger Vrolsen. Flott. Og det er vel sånn cirka 12.45. Ja. Og klokken 13 skal jeg ha samtale med en som straks passerer 50 år, det er bare om en ukes tid, så er Pastor Albert i Sion Molde 50 år, men vi skal ha en prat med han da klokken ett. Det ble fantastisk. Ja. Rett etter den første sangen som kommer nå, nå skal vi stille noen spørsmål og så videre først, men da skal jeg snakke med Svante Ruma fra Sverige. Han har vært både rektor og bibelskolelærer på Livets Ord i mange, mange år. Han var en av mine lærere når jeg gikk på bibelskolen der for 30 år siden snart. Og vi skal snakke om inkarnasjon, som er jo en veldig genuin greie. Ikke reinkarnasjon, men inkarnasjon. Ja, herregud. Stor forskjell. Ja. En totalt forskjellig verdensbilde på de to tingene der. Men det blir en interessant prat, og vi skal høre hva han har å si om det. Og så skal vi også snakke med Doro Kirdei og høre en del stories fra han, og vi gleder oss veldig. Ja. Vi gleder oss veldig. Amen. Da tror jeg vi skal ta quizzen for i dag. Vi har jo alltid en quiz. Og det er jo jul, det er jo ikke bare jul, men det er jo altså de bibelske sannhetene, de dype spørsmålene i livet, kommer over da på midt på dagen. Og i dag er spørsmålet, hvor står juleevangeliet skrevet? Altså det evangeliet som pleier å lese hver gudstjeneste i julen. Hvor står det skrevet? Hvis du tror du vet svaret, så sender du en SMS til 2210. Kodord MPD, mellomrom, ditt navn og din adresse. Og så er du med i trekningen. Og resten av denne uken så blir det denne barneboken her, som heter Til deg, fabelen om Villrosa. Vi har på Visjon Webshop masse forskjellige bøker. I denne uka så handler det om boken Til deg, fabelen om Villrosa av Anja Hovde.
Gå også inn på webshoppen og sjekk om det er andre ting som du kan være med og kjøpe der, og du får det tilsendt av før jul hvis du er virkelig, virkelig kjapp. Hvis ikke du vinner i dag, så kan du selvfølgelig gå inn og kjøpe den der også. Da så tror jeg vi skal ta en sang. Jeg ser i hvert fall titlen her. How Can You Not? Vi ser den. Da er vi tilbake i studio igjen. Og nå er vi så heldige å ha fått kontakt med en i Sverige her. Og før jeg introduserer han, så vil jeg bare si det at alle kirkesamfunn har jo sine vektlegginger og sine betoninger. Og julen er vel kanskje mest, i alle fall julen i Skandinavia, har vi hentet mest inspirasjon fra anglikanske kirke. Der kommer også de fleste av våre julesanger fra. Er oversatt fra dit, og det har sin grunn i at den anglikanske kirke vektlegger veldig sterkt dette med inkarnasjonen, at Gud ble menneske. Og det skal vi snakke med Svante Rumar om i dag. Velkommen, Svante Rumar, til vårt studio. Takk skal du ha. Inkarne, til kjøtt eller i kjøtt, latin. Hva er inkarnasjonen for noe? Inkarnationen, jag tyckte det var en väldigt fin sång ni hade innan det här inslaget. Och jag skulle vilja ha det som utgångspunkt. Ja. Därför att vad det handlar om, det är ju, vi tror på en Gud som har skapat himmel och jord. Han har skapat allt vad vi ser i naturen, han har skapat jorden, han har skapat det här solsystemet, han har skapat hela universum. Och när vi ser på det universum som man kan se och som säkert finns ännu mer som man ännu inte ser, då ser vi makten och kraften i skapelsen. Och den som står bakom skapelsen, den som är skapelsens ursprung, det är någon som alla människor kan se. Alla är fascinerade av universum, av skapelsen. Och när vi talar om inkarnationen, då talar vi om Einstein sa om skapelsen att den är så fantastisk och så mångspecificerad, om man kan säga det, att det man ser en överintelligent ande bakom allt. Han var inte kristen. Han hade judisk bakgrund, men han var inte kristen. Men i universum så såg han strukturer som inte kan ha uppkommit av en slump. Och det är ju det, när man då ser den stora anden. Och då säger jag, men han var ju inte kristen. Nej, men han uppfyller Paulus, vad han säger i Romarbrevets första kapitel. Att i skapelsen så ser man skaparens fingeravtryck, även om man inte kan se skaparen. Och det är precis det som inkarnationen handlar om. Att han som har skapat, den som har skapat universum, har blivit fysisk här på jorden och blivit människa. Och det är ett otroligt starkt budskap, därför att det kopplar ju samman. Många kristna har haft svårt att veta hur man ska säga med skapelsen, med universum, och folk säger det ena och det andra. Och då säger jag, låt folk säga vad de vill. De har förmodligen rätt. Jag menar, alla vetenskapen söker sanningen. Och ja, men ja, hur som helst, så vad det än är, så är det Gud som står bakom denna överintelligenta
ande som har producerat allting. Och den anden har blivit människa i Jesus Kristus. Så när vi ser Jesus så ser vi Gud på jorden. Det är inkarnationen. Och det är liksom, det är ju så mycket större än vad vi vanligtvis föreställer oss. Och därför så är ju Bibeln också tydlig på att den som tror och bekänner att Gud kom och blev människa, den har Guds son. För den inkarnationen är egentligen skillnaden mellan mörker och ljuset. Mellan det som är synd och det som är liv. Det som är under Guds nåde och det som är under död. Det är på en måte det stora skillet att Gud kom och blev människa. Och därefter också att Gud döde. Och Gud stod upp igen. Gud blev rejst upp. Det är en kraftig, både en kraftig påstånd, men också en på, alltså den har ett udd, som det heter på svensk, en brodd, men det har också ett jättestort hopp. Ja, verkligen. Det är ju Romarbrevet 10:9-10 som säger, om vi bekänner att Jesus är Herren. Mm. Ja. Så blir vi frälsta. Mm. Och då betyder det betyder inte att Jesus bara är en viktig person eller att Jesus är kapten eller att han är någonting högt, även om det är i andlig bemärkelse. Jesus är inte bara en stor ande, en stor profet, en visdomslärare. Jesus är Gud som har kommit till oss för att offras på ett kors för att ge oss frälsningen. Vägen till frälsning och själva frälsningen. Och det som är så viktigt med det här, det är att Gud har inte sänt någon annan för att göra någonting för oss. Gud har gjort sig själv mänsklig för att själv kunna offra sig för dig och mig. Och där finns det kan, om man inser det, så kan det inte finnas något tvivel på att Gud älskar mig. Ja, men jag kan inte älska mig som har varit så hemsk och så. Om du ser på korset så ser du hur mycket Gud älskar dig. För han, Jesus, på korset är Gud som dör för dig och mig. Utgjuter sitt blod för dig och mig. Det finns inget annat att förvänta sig. Det är inte någon halv väg till frälsning. Han har gjort det. Och när man tar till sig det så händer någonting i ditt innersta. Därför att det finns, Gud har inte lämnat någonting för sig själv. Han har gett hela sig själv för dig och mig. Han har gett allt. Det är inkarnation. Och det är så starkt när det blir uppenbarat för oss. Mm. Och så är det kopplat med att det finns ingen annan väg till Gud än Gud själv, Jesus Kristus. Därmed finns det ingen annan väg, därför att Jesus är Gud. Mm. Och där är det också viktigt att se att alla religioner har en väg till frälsning. Alla religioner har en väg till frälsning. Men Jesus är enda vägen till dig med sin frälsning. Mm. Så det finns bara en väg, och det är den vägen som Gud gick för att nå till dig och mig. Den vägen går vi för att nå till honom. Förståelsen av inkarnationen, det gör man blir salig av det. Ja, verkligen. I den förstånd att salighet är en smakebit på himlens fullkomna glädje.
Så man kjenner, man kjenner en resonans, en forsmak på himmelen i sitt hjerte. Det er jo det vitnesbyrdet om og den hellige ånd. Det er nydelig. Det er fantastisk. Det er vakkert. Det er fantastisk. Og det gjør også at hjertet blir regenerert eller gjenfødt. Det får en ny start. Det kommer inn i lys i en helt ny måte å være på. Du nevnte det at noen tenker at ja, men jeg har gjort så mye galt. Da er Bibelens forståelse at inkarnasjonen og Jesu døde oppstandelse ble der hvor synden var stor, var nåden enda større. Ja. Så älskade Gud världen att han gav sin egen son, sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Amen. Vilken start på ett fantastiskt trosliv. Jesus Kristus. Amen. Ja. Svante Romar, jeg kunne gjerne fortsatt i det hele programmet, for dette, den som skjønner dette er bare, man kan ikke annet enn å elske Herren og elske sin neste. Det er nødt til å være resultatet og begynnelsen på et nytt liv når det går opp. Men tusen takk for de ord du ga, velvalgt og right on spot. Og jeg håper vi kan sikkert snakke om det her en annen gang også. Men takk, dette her er hva julen handler om. Gud ble menneske. Svante Romar, ha en velsignet julehøytid, og takk for det du var med og sa i dag. Takk selv, og takk for at jeg fikk säga de her ordene. Vi tror de skal bli til styrke og oppmuntring for noen. Amen. Ja. Da skal vi gå til en sang som heter Behold med Phil Wickham. Da er vi tilbake her i studio. And today with us we have Doro Kirdei, welcome again. Velkommen igjen inn i studio. Thank you. It's my privilege to be back. Have you slept well? Har du sovet godt? Yes, I'm rest and ready for work. Jeg er klar. Jeg har sovet, jeg har vilt ut og er klar for å arbeide. Doro, we just watched an interview concerning the incarnation of God and how powerful that is, that God came to earth and he became the power for salvation for any human being. Vi så nettopp et intervju med Svante Romar om inkarnasjonen, hvordan Gud ble menneske, og det er Guds kraft. Gud ble selv kraften til frelse. You have some stories or an emphasis in your ministry that you take people from poverty and sin to the power of God and restored and transformed lives. Du har en kraft, du har en vektlegging i din tjeneste, at du tar mennesker fra synd og fattigdom, til å bli et produserende menneske og et transformert og forandret menneske. Share a little bit about that, this transforming power. This is the greatest joy to be in pastoral ministry involved. Dette er den største glede som har å gjøre med det å være involvert i som pastoral tjeneste. To be privileged working with God for the salvation of people and their life transformation. Å se og arbeide sammen med Gud og for menneskers frelse og se at de blir forvandlet og transformert. As you know, we are very focused on the poor families, poor people that are really hopeless, that needs the hope of God. Vi har en stor fokus på de virkelig fattige, de virkelig uten håp, som trenger en forvandling av Gud. And of course we have to start with helping them to build up that relationship, and we do that very well with Vision Norge support. Og vi må selvfølgelig begynne med å hjelpe dem og få en connection. Like Salvation Army, soup, soap and salvation. Mm-hmm. Som frelsesarmeen, soup, soap and frelse. Yeah, that's the kind of the first soup, then soap, and then salvation. It's like meet the basic needs. Yeah. But you also see transformed lives. Yes. So as soon we get connected, of course we give them the gospel, the hope for everybody. Når vi kommer i kontakt med dem, så gir vi dem selvfølgelig etter en stund evangeliet og det håpet som for alle. But there is a risk for the poor people to get saved and still poor and dirty and out of order. Men det er en risiko for at de fattige blir frelst, men så forblir de fattige, skittne og bare so fattige. We are very intentional with the process of changing their culture having them live the gospel culture. For vi er veldig bevisste når det gjelder å
Og omdanne den kulturen som de i, og få de inn i en sånn evangeliekultur. And for example, working with the children in our school, it is hard work to make them understand they had to brush their tooth. Med, for eksempel med barna på skolen, så er det vanskelig arbeid å få dem til å forstå at de må huske å pusse for eksempel sine tenner. Or take shower. That is a big step. Det er et stort steg, yes. But then to the homework, our school is not a poor school, it's an excellent school. Men også for eksempel, vi må gjøre lekser, for vår skole er ikke en fattig skole, men det er en skole med høy standard. It takes a lot of prayer and the encouragement to have them moving with the process. Det tar mye bønn og mye oppmuntring for å få dem til å være en del av den prosessen. But to make the long story short, we celebrate those changes in their lives. Men for å gjøre en lang historie kort, vi virkelig feirer med å legge vekt på disse endringene i livet de sine. The number one student in our school right now. Den beste studenten i vår skole akkurat nå. It's a girl in the wheelchair. Det er en jente i rullestol. Wow. Coming from a disabled wow. parents family. Og kommer fra en familie hvor de var med funksjonshemninger. Very difficult situation. Svært vanskelig situasjon. Wow. And she just managed awesome. I get in tears just thinking about that. Yeah, jeg får tårer bare jeg tenker på det. This is beautiful. This is beauty. This is beauty. We see miracles. Vi ser mirakler. It's not our heart and excellent work only. Det er ikke bare vårt harde og arbeid med høy kvalitet. We do our best, but it is so little. Men vi gjør vår best, men det er egentlig så lite. God does the rest, and it's so huge. Men Gud gjør resten, og det er så stort. Yeah, so we see that transformation for so, and so many lives. Vi ser denne forvandlingen og den som på engelsk transformasjon, altså forvandling. Young people with a godly mindset getting married now. Og unge mennesker med et sånn sinn etter Guds hjerte som nå som blir gift. Graduate in our school and get good jobs and help their families now. Og vi har mennesker som vi har fått inn på skolen, og så får de god jobb og hjelper familien sin nå. And their story is an inspiration for so many poor children. Og historiene deres blir så stor inspirasjon for mange andre fattige tenåringer. That is great, you know. Det er fantastisk. And they don't think about themselves as poor anymore. No, because they discovered their God-given gift. Ja, de forstår, de tenker ikke på seg selv lenger som fattige, for de forstår den gave som de har fått av Gud. They clarify their life purpose given by God. De har fått klart for seg deres formål med deres liv gitt av Gud. We have leaders in the church coming from the begging on streets. Vi har ledere i menigheten som egentlig kommer fra det å være tiggere på gata. Kids from really poor families. Unger fra virkelig fattige familier. And they don't have that poverty mindset anymore. Og de har ikke dette fattigdomstenkningen lenger. They know that they are gifted and rich and saved and have a future. De vet at de er begavet, at de er velsignet, at de er frelst og har en fremtid. And very important, they know to be generous to others. Og veldig viktig, blessing to others. De vet hva det vil si å være generøs og være en velsignelse for andre. So thank you so much for helping us, helping these people to be transformed. Så tusen takk for at du hjelper oss å forvandle disse menneskenes liv. So this was the point. We will now go to a song, but when this song is been playing, når denne sangen blir spilt, give an encouragement to give. Gi dem en oppmuntring til å gi. Yes, I just encourage you and I'm grateful to you for being generous. Jeg takk for at du så generøs og jeg oppmuntrer deg til. We are not begging for money. Vi tigger ikke om penger. But we are just telling you there is a great opportunity to make a difference with your funds. Men vi bare sier at det en stor mulighet for at dine penger kan bringe forandring og forvandling. Just think about a family package. Tenk på at denne familiepakken. It's a great
blessing for this cold Christmas season in Moldova? Det er en stor velsignelse for den kalde julesesongen i Moldova. But it's an opener for the gospel for that household. Men det er en døråpner for dette hjemmet for evangeliet. It's the start of God's process within their lives in that poor house. Det er en start på Guds prosess i det hjemmet. So just join us and let's do together the thing that counts the most in this life. Så stå sammen med oss og bli sammen med oss og så vi kan sammen gjøre det som teller mest for livet. Thank you so much for being part of this Christmas action 2022. Tusen takk for at du er med i denne juleaksjonen for 2022. Og med de ordene så vil jeg bare anbefale og rekommendere, holdt jeg på å si det beste, at du kan vipse inn på 22 10 10. Og da går pengene rett inn på Vips. 500 kroner for en julepakke, og virkelig takk skal du ha. Eller du kan ringe inn på 32 21 13 13, og da er det noen som vil ta imot deg og skrive ned om du vil sende inn pengene på den måten. Eller du kan sende en sms til Visjon på 2210. Da skriver du kodeord Visjon, ditt navn, adresse, også beløpet, og så får du betalt gjennom det. Tusen, tusen takk for det du er med å gi. Og så kommer vi til å høre Doro litt senere igjen. Men nå går vi rett opp på en sang mens du er med å gi. Tusen takk. Breath of Heaven, Mary Song, med faktisk Amy Grant. Avisrunden. Da er vi tilbake i studio her. Vi skal ha avisrunden. Men før det så vil jeg bare minne om konkurransen som vi har. Og spørsmålet i dag er: hvor står juleevangeliet skrevet? Altså det juleevangeliet vi pleier å lese i kirken. Hvor står det skrevet? Hvis du tror du vet svaret, så sender du en sms til 2210 med kodord MPD, mellomrom, ditt navn og adresse. Og da er du med i trekningen i dag om en barnebok som heter Til deg, fabelen om Villa Rosa av Anja Hovde. Vi har jo masse bøker her på Vision Webshop. Gå inn der og se hvis du vil se noen julegaver. Men der er du med i trekningen klokken rett før 2. Og rett før klokken 13.00 har vi første oppdatering for Moldova. Så det blir spennende, dere. Ring, ring, bruk SMS og Vips. Ligger det innimellom på skjermen. Og vi hørte nå et nydelig vitnesbyrd om at den eleven som gjorde det best på skolen her i Moldova, ja, det er en jente som kommer fra ytterst fattigdom, som er funksjonshemma. Ja. Doro bare så tårene komme ned. Fordi det løfter mennesker opp, og dette er fantastisk. Amen. Da har jeg ingen bremser på å si hvem jeg gir. Finnes ikke. Dette er godt arbeid. Du, vi skal gå gjennom nyheter, så det er litt annen feeling på det her. Men første nyheten jeg så i dag og tenkte på, det var Twitter. Kolon. Sensurerte sannheten om Hunter Biden. Under valggreia så kom det jo frem at sønnen til Joe Biden var ute og kjørte med mye sånn. Men Twitter sensurerte meldingene like sterkt som de gjør når barneporno, så man kunne ikke nevne det engang. Så, og da tenker jeg, ja, men da er det noen motiver bak det. Mm. En ting er å sensurere, men når du gjør det like sterkt som på det verste av det verste, da er det noen politiske følelser som ikke er gode. Og det er ikke sunt for demokratiet heller. Nei. Det var dagens nyhet fra Norge da. Jeg vil bare anbefale å gå inn der og kikke. Du har også en nyhet fra Norge da. Ja, det er... Litt mer positiv. Ja da, den er positiv, den, på mange måter. Det ser ut som at det er Viggo Skagestad som blir den nye pastoren i Oasekirken i Søgne. Men det skal jo være menighetsmøte nummer 2. De har blitt kjent med det på mandag, menigheten. At han er kandidaten fra styrets side. Det er jo Jan Inge Jensen som er styreleder der. Og om noen uker så blir det... helt avklart om det er Viggo Skagestad som da det mest sannsynlig blir. Så vi ønsker jo Viggo og menigheten Guds velsignelse i Søgne. Viggo er en kjernekar. Ja. Han er en kjernekar. Ingen er fullkommen, men Viggo er en kjernekar. Sånn er det. Jeg vil se litt fra noe jeg ofte siterer fra. Det er Verden i dag, .se, en svensk kristenavis. Og der står det, i blant annet 102 kinesiske politistasjoner i Hermetegn i andre länder. Sverige er rammet. Kina driver 102 uoffisielle politistasjoner i 53 andre land for å overvåke kinesiske medborgere utenlands.
i henhold til en ny rapport fra den spanske ideelle Safeguard Defenders. Det er jo ganske tydelig at Kina er veldig på kontroll. Mm. Og nylig så var det, ja, nå ble det en sidespark til Biden igjen, men han var borte i Kina og roste de opp i skyene og sa at de var et foregangsland. Nei, det var Schwab, unnskyld, ikke Biden, det var Schwab. Han sa at Kina var et foregangsland for verdensland rundt omkring. Mm. Ikke bra. Da har ikke jeg mer nyheter enda. Vi kommer inn på litt mer utover programmet med... Ja da, vi gjør jo det. Det er ikke så lenge før vi skal snakke med Birger Vrolsen. Nei, og det er jo en nylig nyhet. Ja. Så jeg tror vi går rett over på en sang. Og det er meg som heter Shelley E. Johnson. Og sangen er en nylig tekst og heter Power of the Cross. Ja, da tror jeg vi har pastor Birger Vrolsen med oss fra Haugesund og Haugalandet. Hei, Birger. Stemmer det, Arne. Jeg må jo ha på meg headset så jeg hører hva du sier. Ja, ja da, nå er vi på plass, Arne. Ja, det er flott. Og, er det travle tider nå i denne førjul- og julehøytid? Hvordan er planene dine for menigheten? Eller menighetene? Ja, vi har egentlig altså, travelt. Vi har det så travelt som vi lager det selv da, i det store det hele. Men vi har jo mye som skjer hele tiden, både med møter og bønnemøter. Og vi er jo på tre forskjellige steder så, og ulike aktiviteter som pågår hele tiden. Så det er nok å gjøre, og det er veldig flott å kunne være med og tjene Gud nå i denne førjulstiden. Ja, og det som er det spesielle som på en måte da gjør at vi snakker sammen spesielt nå da, Birger, det er jo noe som skal skje rett på nyåret, for dere har jo en årlig bønnekonferanse, men på grunn av pandemien så ble det vel digitalt her fra vårt studio i Drammen siste år. Ja, de to siste årene faktisk. Ja. Så har vi kjørt bønnekonferansen i Drammen på Visjonskaféen der. Så det var jo det var veldig trist at ikke vi kunne avholde den vanlige konferansen. Men når det er sagt, da, så snudde vi oss rundt, og Visjon Norge stilte opp der, og vi fikk sendt en litt annen versjon, men allikevel en bønnekonferanse som berørte nasjonen vår. Så det har vært to flotte år, når vi tross alt har hatt den pandemien som har vært bak oss nå. Ja, og nå gleder du deg og dere til å kunne innby helt fysisk til denne konferansen i Haugesund. Fortell hva som alle som kommer da kan forvente fra den 4. til 8. januar, og hvordan de skal melde seg på og alt sånn. Ja, vi har jo bønn på hjertet vårt, og vi tror at dette med bønnekonferanse og det å samles til bønn er noe av det viktigste vi kan gjøre for vårt eget liv, for menighetene våre, og for lokalstedene våre, og for nasjonen og nasjonene. Det er at bønn er jo så ubegrenset, og da når vi kommer sammen, så ligger det bare mye inspirasjon og kraft i det. Og vi har jo hatt denne bønnekonferansen flere år, og det kommer jo folk fra hele landet, helt fra Nordkapp til Lindesnes. Flere Finnmarkskommuner kommer fra Kautokeino, Alta, Hammerfest, og så kommer de nærmere Nordland. Pastorer, ledere, bønnefolk, Østlandet, Vestlandet. Så det er veldig kjekt å se påmeldingen, den spredningen som er. Og vi starter jo da onsdagskveld på Maritim Hall, som er storstua i Haugesund. Der hvor Amanda-prisen deles ut, og som går på NRK har gjort i årevis. Og det er en flott sal, der vi skal få lov til å samles til bønn og starte året fra onsdag 4. januar, og da fram til søndag den 8. januar. Og det er jo da, vi har jo hatt denne mange år, og vi har lagt opp det ganske intense, flotte dager med undervisning, mye bønn og lovsang, forkynnere som kommer fra inn- og utland, og vi har jo fått et voldsomt variert spekter av forkynnere. Det er Dennis Greenwich, en av hovedtalerne, har vært med hvert eneste år. Han har alltid noe friskt og noe profetisk, og noe som er med å løfte og gi retning for året som ligger foran. Og så har vi jo Alf Magnus, som også er kjent for de fleste. En profetisk røst med tyngde, og med en lærergave som er unik. Og så har vi jo Kjell Haltopp og Randi Filtvedt, som vi kjenner godt.
Håkon Fagervik blir med, som er en bønnegeneral og en kjærlighetens apostel. Han vil jo lede mye av bønnemøtene på morgenen, for vi starter allerede 6:30, og så er det bønn, og så er det bønn på kvelden, og så betjening av syke mennesker som kommer inn og får bønn før møtene og etter møtene, så det blir et herlig dager. Pastor Albert er jo et nytt bekjennskap på bønnekonferansen, men har jo vært med å transformere, forvandle menighet opp i Molde, vært med å se voldsom vekst, og en mann som preker på norsk fra Burundi, og så også har et utrolig sterkt budskap og vitnesbyrd, så han blir med. I tillegg så får vi en del andre nye forkynnere nå, Arne, som vi ser frem til, blant annet Cecilie Røynås, som var med på Oslo Symposium, ung jente fra Vennesla som brenner for dette med det ufødte livet. Vi har Line Sofie Apeland, som er en av våre forkynnere. Hun er lege og misjonær og reiser nå ut til Afrika og skal være med å bygge opp en misjonsstasjon eller en helsestasjon der. Hun vil dele. Og så har vi Linda Askeland fra Åpne Dører, som vil dele fra de forfulgte kristne. Og så har vi Truls Olufsen Mehus, som er fra Hammerfest, og som kjemper en utrolig viktig kamp i forhold til å opplyse om dette med rosa kompetanse og kjønnsmangfold som finnes. Så det blir et voldsomt spekter. Tema for konferansen, det er våre våpen er mektige. Vi tror at Gud har gitt oss mektige våpen, og det er ikke å sitte og skrible og skrable på Facebook først og fremst. Det er ikke der vi kjemper kampen, men det er på kne innenfor Herren. Amen. Når vi kommer sammen, så blir det en salvelse fra hele nasjonen. Jeg tror jeg har kjent liksom det at når vi nå kommer med forkynnere og med mennesker som står i apostoliske tjenester, i tillegg til bønnefolk fra hele landet, så kommer det til å få kommer vi til å berøre nasjonen vår. Vi kommer til å be for regjering, storting, alle som har stillinger av innflytelse, og vi kommer til å be for nasjonene. Vi kommer til å løfte opp viktige temaer og se hvordan vi kan stå sammen i forbønn for nasjonen og for at mennesker skal få møte Jesus i tiden som kommer. Derfor er vi her fremdeles, og Bibelen sier også at vi kan være med å fremskynde Herrens komme, nemlig ved at vi er med og ber, vi er med å se til at vi brenner for evangeliet, og at vi er stående i denne viktige tida. Så det blir flotte dager. Påmelding, det skjer via checkin.no. Vi bruker den portalen til påmelding, checkin.no. Der skriver man bare bønnekonferanse, og så kommer du da opp til arrangementet, og så kan du da starte påmeldingen der. Og det koster 1200 kroner for hele konferansen, og vi har gjort det i og med at vi henter så mye forkynnere. Vi har leid storstua i Haugesund, og vi gjør det litt ordentlig, så derfor så er det en sånn påmeldingsavgift for det. Men det, alt det ordner du da på checkin.no. Der kan du også bestille hotell. Vi har fått et nydelig hotell, et sted der, i Haugesund, rett ved Karmsundet. Og der koster det jo ofte mellom 1500 og 2000 kroner natta, men nå har vi fått enkeltrom for 800 og dobbeltrom for 1000 kroner per natt med frokost. Så det er en god pris. Så i disse strømtider så skrur du av strømmen hjemme, og så kan du faktisk tjene penger på å komme hit. Ja. Vær med og be oss til at det brenner, og at du kan få en fantastisk start på året sammen med oss her i Haugesund. Ja, men så flott da, Birger. Og denne, som du har vært inne på, konferansen skal få betydning for veldig mye, ikke minst i vårt eget land og samfunn. Men det beste er jo å komme dit, og du har fortalt hvordan de kan melde seg på. Men vi skal jo da sende denne konferansen også på TV. Men som sagt, ingenting annet er bedre enn å være der hvor det skjer. Og så blir den jo sendt i etterkant av konferansen, sånn at de som ikke har mulighet for å komme, de kan få se det senere, men det å komme og være en del av fellesskapet der, det er, tror jeg blir så viktig. Og så blir det jo fantastisk med lovsang og tilbedelse og daglig fellesskap der. Jeg husker sist vi var der, så folk satt jo på kvelden og pratet og ba sammen. Det blir et unikt miljø når hundrevis av mennesker kommer sammen og som vil det samme, Arne. Da får du en sånn, alle kommer med, på en måte med en vedpinne og så legger på bålet. Og så når det kommer så mange da, så blir det et stort bål, og mennesker blir berørt, og vi skal få se og oppleve Guds herlighet og kraft disse dagene. Amen. Da får vi håpe og tro at bønneledere, pastorer rundt omkring i landet vårt kommer til Haugesund denne første helgen i januar 2023. Birger Wroldsen, Gud velsigne deg i det du står i Haugesund og på Haugalandet, og langt utover det i misjonsoppdrag i Midtøsten og så videre. Og vi gleder oss til at du kommer på mandag, tror jeg, og har studio direkte her på TV Visjon Norge. Det stemmer. Takk for det, Arne. Ja. Så da må dere ha det godt, din fru og menighet. Ha det godt. Takk for at du var med oss. Hei, hei. Yeah.
Da skal vi snart snakke med pastor Albert, vi som skal til bønnekonferansen, men først så får vi musikk. Ja, da er vi tilbake her i studio, og straks skal vi ha en liten prat med pastor Albert i Sion Molde. Men jeg lovte dere en oppdatering så langt når det gjelder Moldova i dag. Og da kan jeg fortelle at på SMS har kommet inn 1000 kroner fra Søgne. På Vips har det kommet inn 10.300. Og på telefonene våre i dag så har det kommet inn fra Oslo 500, fra Grimstad 2000, fra Kongsberg 2000, fra Sandefjord 2005 og fra Vangsnes kroner 1000. Så jeg må bare si tusen, tusen takk til alle dere. Og det er jo i kveld vi da får se disse søylene og sånn, og hvor vi har kommet inn på totalen og så videre. Men det kommer en oppdatering til i dag om ca. 45 minutter, altså et kvarter før vi går av lufta. Men Jon Åge, vi skal prøve å få kontakt med pastor Albert i Molde, og det må vi gjøre via telefon. Jeg trykker på den grønne knappen nå, ja. Og så begynner det snart å ringe. Ja, så får vi et bilde av pastor Albert lagt ut når vi får han opp. Vi håper, der har vi pastor Albert. Hallo. Hallo, pastor Albert. Hallo. Så har vi et flott, hallo, hallo. Vi har et flott bilde av deg ute her da, vet du. Ja, så bra. Ja. Tusen takk for det. Ja. Så, ja. Og pastor Albert, du er pastor i Sion Molde. Hvor mange år har du vært i Sion? Det er begynner å bli en del år. Jeg kom hit i 2009, så det begynner å bli 13 i februar neste år. Nå det er 12 år og mange måneder. Oi, tenk på det. Mm. Og, ja, og, det, og tida går fort da. Ja, det må jo ha vært en, på en måte en litt sånn kultursjokk å komme fra Burundi. Du har jo tjent som pastor der, store menigheter, og så kommer du til det kalde nord. Ja, det har å gjøre med hvordan kanskje vi definerer virkelig kald nord. Jeg må bare si at det at det er virkelig kaldt ute, det har gjort at nordmenn har blitt enda mer varmere inne. Ja. Ja, det var godt. Og da er det bare å jobbe her for å komme innen den varmen da. Ja. Da vil du virkelig nytte å være sammen med nordmenn. De er fantastiske folk å være sammen med. Ja. Pastor Albert, Det er bare tatt tida til å komme i den varmen, men klarer du å komme inn i den varmen, da vil du nyte virkelig den norske godhet. Ja, men så har du denne varmen, du også, som du formidler som pastor. Ja, men ja, det er så viktig. Ja, det er sant det. Men jeg hadde nettopp en prat med pastor Birger Vrolsen fra Haugesund, og du skal jo på, til bønnekonferanse. Du er en av de som skal dit? Ja, jeg skal virkelig være der og tale. Jeg er en av de som er invitert til å tale, og jeg gleder meg veldig å være med og tale om bønn. Det er noe som virkelig pulserer i mitt liv. Fordi virkelig bønn er noe som vi har, som djevelen ikke har. Det er et verktøy som Gud har gitt oss. Det er bare å bruke det med for virkelig å skape mange gode virkeligheter i ånden, som da blir virkelighet i vanlig liv. Amen. Og det dette har jo også stor plass i Sion Molde, dette med bønn. Ja. Det betyr veldig mye for hele min tjeneste bygges på det. Da. Jeg elsker bønn, og det er noe vi skal innta igjen tilbake, og så sørge på at vi ber mer og mer og mer. For det blir aldri nok å be mer nok. Nei, det er sant. Pastor Albert, om bare en ukes tid så runder du et ganske, jeg får si, rundt tall. 50 år, ja. Men nå er ikke alder, det er jo ikke alder det handler om, men den 16.
desember, da fyller du 50 år, og vi på Visjon Norge vil gjerne gratulere deg på forhånd. Og den dagen skal feires i Sion dagen etter, det vel lørdag den 17. desember. Ja, det sant. Ja. Hvem som kan komme dit da? Hvem kan komme dit? Hva sa du? Hvem kan komme til Sion den lørdagen den 17. Alle, vi virkelig sikkert det må være invitert, men alle medlemmer var invitert. Og venner og virkelig andre venner rundt omkring er invitert, også en del pastorer som vi har hatt forhold med, som vi har virkelig vært med å tjene Gud sammen, og en del venner som Gud har gitt meg i dette landet, som vil seire sammen med menigheten, og alle gode venner som Gud har gitt meg. Min slektning da, så fordi jeg bare sier at alle er min åndelige slektninger. Ja, vi har et annet. Og så det vil være en del pastorer også som skal reise fra forskjellige steder som blir med på den feiring. Ja. Noe jeg er veldig takknemlig for. Mm. Så fint. Og en del evangelister også som vil også komme for å feire dagen sammen med meg. Ja, så fint. Vi har et annet bilde også som ligger ute på deres hjemmeside, tror jeg. Og der står det jo hvor folk kan melde seg på, da. Det er til Olaug Kvalvik, ikke sant? På 911-071, de som er en del av menigheten. Så har vi informert menigheten via TV-Visjon Norge, Pastor Albert. Ja. Tusen takk. Ja. Tusen takk. Det er virkelig godt å høre at dere bryr seg om meg. Det setter jeg pris på. Fordi dere vet at jeg bryr meg også om Visjon Norge. Ja. Så setter jeg veldig stor pris på at dere gjør det dere gjør nå. Mm. Ja, da, vi setter stor pris på deg, og fint å ha fellesskap når vi har mulighet til å være sammen, Pastor Albert. Amen. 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 Men du, helt til slutt da, så er det jo slik at vi har fokus på Moldova nå, disse to ukene vi nå er inne i, den som var forrige uke og nå denne uka. Hva tenker du hva, i forhold til Moldova da, Albert? Det er virkelig veldig godt sagt der, så det handler ikke om min tanke her, men det handler om Guds tanke. Fordi når vi ser hva som står i virkelig i 1. Petters brev, så det er på kapittel 3, vers 8, der og ned Bibelen sier tydelig at vi er kalt til velsignelse. Gud har skapt oss, Gud har gitt oss velsignelse for å være velsignelse, slik at vi skal også velsigne andre mennesker. Og det er Guds tanke, det å virkelig hjelpe fattige mennesker, samtidig som Bibelen sier, det er å låne Gud. Når vi gir fattige, vi låner Gud. Og det å virkelig låne Gud, Gud kan ikke skille noen. Han er virkelig rik nok til å gi oss tilbake i Jesu Kristi navn. Derfor egentlig mener jeg at dette her med Moldova, det er Guds tanke, det er Guds hjerte, som egentlig vi må henge på alle sammen, slik at vi, fordi i dette landet hvor alle har muligheter til å gjøre noe, om det er stort eller liten, det er ingenting som blir liten så lenge du gjør det ut av det du har, og gjør det med hjertet. Amen. Men det er så viktig at vi skal hjelpe mennesker. Ja. Takk for fine så, ord, Pastor Albert. Ja. Yeah. Ja. Det var veldig, jeg vil være med å utfordre folk og si, være med, la oss være til velsignelse og vite at når vi gjør dette her, vi låner Gud, og så når vi gjør det, vi gjør Guds befaling, og Guds befaling innbærer velsignelse tilbake, innbærer salvelse for gjennombrud, for framgang, for seier og alt, hele pakket, fordi vi har virkelig vært lydig mot Guds ord. Vi kan ikke kjøpe Guds mirakler og Guds velsignelse, men Gud blir glad når vi gjør det han har fortalt oss å gjøre, og da velsignet oss tilbake i Jesu navn.
Tusen, tusen takk skal du ha, og vi ønsker deg og menigheten en herlig feiring av deg lørdag den 17. Altså neste lørdag i Sion, ja. Molde. Gud velsigne deg og dere og din familie, din kone i tjenesten. Der. Tusen takk, pastor Arne. Ja. Tusen takk for du er den du er. Og må Gud velsigne deg. Må Gud velsigne Vision Norge. Må Gud velsigne alle som er med, Jan, så videre. Alle sammen må dere bli rikkelig velsignet tilbake for den flotte jobben dere gjør for Guds rike. Tusen, tusen takk. Da var det en flott samtale med pastor Albert i Sion Molde. Amen. Og da går vi videre via Albert. Ha det godt. Med musikk herfra. Ha det godt. Med musikk herfra nå. Og fra nydelig, nydelig sang tilbake til studio. Og nå har vi med oss Doro igjen. Og i stad så hørte vi historien om Andrea. En jente som gjorde det best på skolen. Vi kan se et bilde av henne. Doro, this girl, thinking about her, it made you cry. Denne jenta fikk deg til å gråte når du tenkte på henne. Yeah, it is, as I said, the greatest joy, the greatest fulfillment to see such people blessed and with a perspective beyond their disabilities. Den største glede, det største tilfredsstillelse i livet er å se noen sånne mennesker som på en måte blir rykket opp fra og løftet opp, til tross for det som menneskelig sett er i livet slenker. Men hun har blitt løst da. You can read within her eyes and on her face optimism, more than optimism, faith in God. Man kan lese i hennes øyne mer enn optimisme, faktisk, ja, den trosgløden som finnes der. And we are together with Vision Norge family, we are partners for such transformations. Og gjennom, vi sammen med Vision Norge familien, så er vi partnere for å se slike forvandlinger og transformasjoner. And it starts with the family packages. Og det begynner med familiepakken. Talk about this process that, you know, like, make it like step by step, how this happens. Gjør det steg for steg, hvordan dette skjer. I know, I discovered, I'm old enough to know now that if we don't have clarity about the process, we don't have results. Jeg er gammel nok nå til å vite at hvis ikke man har en tydelig prosess, så får vi ikke se resultater. So with my team, we prayed a lot and we define the process of spiritual development within our ministries. Så sammen med mitt team så ba vi mye, og så definerte vi klart hvordan prosessen skulle være for utvikling. So we've came with four steps, so important steps for the spiritual development. Fire slike steg eller nivåer i den utviklingstrinn i den åndelige prosessen. And we follow these four steps in the church, in the Christian school, at the university. Okay. Everything that we do is to serve this process. Så alt vi gjør i både på skole, i evangeliseringen, i universitetet, alt følger den fire trinnsprosessen. So first, the four steps are know God, find freedom, discover your purpose, and make a difference. De fire nøklene eller stegene er kjenne Gud, discover your purpose, oppdag ditt formål, and make a difference. First one, know God. Know God, find freedom. Og bli fri. Discover your purpose. Oppdag ditt formål. And make a difference. Og utgjør en forskjell. Everything starts with knowing God. Alt starter med det å kjenne Gud. We have to facilitate the appointment with God, the meeting with God of every soul. Vi må legge til rette for at hvert eneste menneske og sjel skal få lov å få et møte med Gud. We have to inspire them to connect with God. Vi må inspirere dem til å koble på Gud. So the help and the blessings that we get from Vision Norge family. Så hjelpen og velsignelsen som vi får fra Vision creates Norge an excellent context of relationship. Gir en god sammenheng og setting for gode forhold og and relasjoner. As soon people open their hearts and trust us and let us inspire them. Når folk åpner sitt hjerte for oss og stoler på oss og la oss få lov å være med og inspirere dem. We give them the gospel. God loves you.
Guds. God loves you. At Gud elsker deg. God wants to have personal relationship with Gud you. Gud ønsker å ha personlig fellesskap med deg. There is a wonderful plan that God has for your life. Det er en vidunderlig plan og fantastisk plan Gud har for ditt liv. That's the most important thing. Know God in a personal way. Å kjenne Gud på en personlig plan, det er det viktigste. We never help the poor without trying and doing our best to connect them with God. Vi hjelper ikke de fattige uten at vi også prøver å gjøre vårt beste i det å få dem til å koble på Gud. But we don't keep them there. Men vi lar dem ikke forbli der i fattigdommen. Yeah, of course, the relation, personal relationship with God is excellent, it's powerful. Selvfølgelig er dette forholdet med Gud kraftfullt og bra. But if we will keep them, let them there, they'll be forever spiritual babies. Men hvis vi lar dem forbli der i fattigdommen, så blir de også åndelige babyer hele so livet. So they need a context, a healthy relational context to get healed within their hearts. De trenger å komme inn i en sunn sammenheng for at hjertet skulle bli helbredet. To start implementing God's principles and values within their everyday life. Og komme i dit hvor de implementerer eller og begynner å gjøre etter hva Guds vil. So we have groups with the leaders that take care of them and teach them how to pray and how to study the Bible. Forteller dem hvordan de skal be, hvordan de skal være, hvordan de skal lese sin Bibel. Knowing God, next step, get freedom, find freedom. Steg 1, kjenne Gud. Nummer 2, finne frihet. And as soon you are okay with your past. Og når du har på en måte fått gjort opp med fortiden, og har lagt det bak. As soon you are implementing and walking with God in a practical way every day life. Og når du vandrer med Gud på en praktisk måte i hverdagslivet. Discover your purpose. Next step. Så neste steg, oppdag ditt formål og mål med livet. Everybody has been created for a specific purpose. Alle har blitt skapt med en hensikt i livet. And the God-given gifts indicate the purpose of upon our lives. Og de gudgitte gavene indikerer hensikten med livene våre. And we help everybody to discover their gifts, spiritual gifts. Og vi hjelper alle med å oppdage sine gaver, de åndelige gavene. To know who they are in Christ. Og vite hvem de er i Kristus. To get an eternal perspective for life. Perspektiv for livet. And for work. Og for arbeidet. The worldview, the biblical worldview. Og for bibelsk verdensbilde. So, and the fourth make a difference. Og den fjerde utgjør en forskjell. Start serving the people around with your God-given gifts. Begynn å betjene og tjene de menneskene rundt deg med din gave. And we give opportunity to everybody to serve in groups and teams. Vi gir mulighet for alle til å tjene i grupper, i team og så videre. We have a picture here. Yes. Time is flying really fast. It's a boy. Who is this boy? And who is this boy? Or now is a man, young man. John has been rejected by his parents, her mom, and his father at 3 years age. Når John var 3 år, så ble han forkastet av sin mor og sin far. And we got him from the state in our families at our orphanage. Så vi fikk han fra staten inn til våre familier og barnehjem. So he grew up within a Christian home, with a Christian environment, han vokste opp at Bethany Christian Center. Han vokste opp på Bethany Christian Center, i det kristne miljøet. And get involved in our Christian school. Og ble involvert i vår kristne skole. And we guided him. He's a good example. Han et godt eksempel på den prosessen. Vi ledet ham. From a hopeless situation. Fra en helt håpløs situasjon. He got in the process within Philadelphia Church and Christian school. Han kom inn i den prosessen i Philadelphia i den kristne skolen. And he discovered his purpose. Han oppdaget sin hensikt. Before that, we worked hard to heal his heart being rejected. Og før det, before he discovered the purpose, før han oppdaget hensikten, så jobbet vi, strevde vi mye med å få at hans hjertet skulle bli helbredet fra forkastelse. As long that they are in the pain of their past, they cannot see God's purpose for their life. Så lenge de fortsatt blir værende i den smerten av som er påført dem, så klarer de ikke å se Guds hensikt med livet. And he passed the step of getting delivered and healed. Så gikk han forbi, eller ikke forbi, men han gikk gjennom det steget om det å bli helbredet for fortiden. And
With him we discovered that he has a gift of management. Og når vi sammen med han så oppdager vi at han har en gave til det å være med å organisere. He starts serving with that gift within the church environment. Han begynte å tjene med den gaven innen kirkemiljø. And to make the long story short, now he's hired by a great company as a manager. Wow. Og nå han, for å gjøre en lang historie kort, nå han kapret og lønnet av et stort firma for å gjøre organiseringen av firma. Faithful to God, serving as a volunteer in our church. Han trofast til Gud og tjener som en frivillig I menigheten. And having people under him, you know, as a manager. Og han har folk under seg fordi han avdelingsleder. With good income and blessing his family and his... Med god lønn og velsigner sin familie og sine... How we can celebrate that is so precious. Yeah. that is awesome. Taking people from poverty to wealthy and self-reliant people. But not only taking care of themselves, making a difference, even inspire others. Til å bli fra fattig til å ikke bare ta hånd om seg selv, men til å være med og inspirere andre. Even blessing others. Velsigne andre. And helping others to help people around. Og hjelpe andre til å hjelpe seg selv. That is the powerful. Det det kraftige. And the Vision Norge family has to know the process, has to know the way that we do it. Vision Norge familien må kjenne prosessen. And also a car, you know, whether it's super beautiful and with a lot of power. Without fuel, it cannot run. And the Vision Norge family provides fuel for us in Moldova. Yes, we are there to serve. So the money we bring in is the fuel that kind of makes the vision. Thank you for not letting us be with empty hands. And then we will not be able to fulfill the vision. And basic theology, the more fuel, the more we can run. Yes. Så vær med å gi. Det hele greia. Gi av hjertet. Og du med å se at mennesker som John og Andrea får lov å vokse opp. Tenk så vakkert. Tenk å få høre at dine penger, dine, det du med å gi, med å støtte og reise opp sånne mennesker. And there are quite a lot of these people. Oh yes, yes. A lot of stories. Det mange, mange historier. Send inn VIPs på 22.10.10 eller TLF på telefon på 32.21.13.13. Eller du kan også sende en sms til 2210 med kodord VISJON, ditt navn, adresse, og så beløpet. Og Gud velsigne deg! Now, we will sing a song, and this is called Rest in the Father med Stephen Stanley. Naturfilosofen. Vi fortalte I går at marka skjuler flere hemmeligheter enn de vi har sett. Flere vrakrester I tidens løp funnet og fraktet ned til allmenn beskuelse. På veien langs Tyrifjorden, mellom Sylling og Vikersund, finner vi dette. Selveste vingeflapsen til et Short Sunderland fly som ble skutt ned 9. april 1940. Ja, dette veldig spesielt. Ikke sant, Jakob? Da står vi altså her og ser deler av en ving fra dette flyet Short Sunderland som ble skutt ned I 1940, 9. april. Og her ser vi blant annet hvordan spantene bygd i vingen. Og vi ser også en del kulehøl helt inne ved vingerota her, faktisk. Ja, om dette en vingespiss eller en eller annen stor flaps på disse store vingene, det veldig vanskelig å si. Men det får vi studere nøyere på bildet. Men dette her, det da av en type flyaluminium som gjør det nesten umulig å ruste. Så bortsett fra litt sånn lavtendenser her på I metallet, nesten sånn jordslagaktig sopp. Bortsett fra det så dette materialet da helt intakt som det var da for nå over 80 år siden.
Da var vi fra himmelen til tilbake til studio. Fra gammel russen 2. verdenskrig fly til Gavdat. Du her, du vil snakke litt om noe som egentlig ganske stort. Ja. Som skjer i jula. Ja, og det vi har flere. Bortsett fra at Jesus blir født. Yes. Vi har flere programmer i jula. Det vi har juleprogrammer, vi har masse ting og konserter og sånn. Men også vi bare fant, vi klarte å ha et tegneseriefilm som 2 timer. Og den er veldig populær boka. Jeg tror de sier at det er andre bok i hele verden etter Bibelen som blir distribuert i, over alle kristne verden. Og det er en kjent forfatter som har skrevet den, Bunyan. John Bunyan. John Bunyan. Og det er Pilgrimsvandring. Pilgrimsvandring. Og det er en symbolsk film. Det er veldig sterk historie. Jeg leste den boka lenge, lenge siden. Og det var en sterk, hadde en sterk innflytelse over meg. Ja. Og det er nå en tegneserie, det er en tegnefilm som akkurat blir ferdig produsert i Amerika. Så vi fikk lov til å ha den, og tekstet til norsk, og den skal gå 22. desember. Vi ser et lite klipp her, skal ikke det? Ja, der kan vi se på den. Have to get out, Christiana. It says so in this, and I believe it. You're asking me and the children to follow you beyond the borders. Keep that light in your eye and go straight towards it. Do not turn to the right or to the left. Keep on the straight path. You cannot expect to continue without hardships. Think about it. Even if you reach your destination, what will become of those you love? Perhaps you'll save yourself. But what of them? I am on this journey for the king. Nothing will I fear. You will go no further. You're the light unto my path. Dette var veldig bra. Veldig bra lagt. Veldig proff. Veldig bra lagt. Og den er sterk historie. Fordi det er symbolsk forteller da han blir frelst. Troensvandring. Troensvandring. Han skal, og han treffer masse ting i livet. Og alt er mye symbolsk, men også veldig fin reise. Og den blir vist hvilken dato? 22. desember. 22. desember. Den dagen før lille julaften. Klokken? Klokka 8. Så vi kaller det i Kristiansand bitte lille julaften. Bitte lille julaften. Og det er til alt for alle. Så det er barn og familie, det er familiefilm. Ja. Så vi anbefaler at dere kan ha noe godt i jul. Og så se den samme foreldre og ha det hyggelig. Og den går klokken 8 på kvelden. Ja, klokken 20.00. 20.00. Fantastisk, vet du hva? Hvis du har en barnfamilie, eller bestemor, eller bestefar, er tante eller onkel, få samlet din familie sammen og se denne nydelige familiefilmen her på Visjon Norge. Den er jo en internasjonalt anerkjent greie. Vel verdt å se. Du, takk for du kom. Blir det mye bra også annet her på jula. Det må vi bare si. Ja, vi har mye på jula neste uke. Veldig intens produksjon på dag og på kveld, så det er mye aktiviteter her i Visjon Norge. Nå skal vi ha en sang. Og det er Awesome God, og etter det så kommer Doro inn, og vi skal snakke om en så, en vanner, men Gud gir vekst. Nå hører vi sangen Awesome God av Michael W. Smith. Da er vi tilbake i studio her, og du ser på midt på dagen, og det er 7. desember. Og nå er hovedfokuset Moldova, og hva vi kan gjøre der. Og i sted så nevnte jeg at en sår, en annen vanner, men Gud gir vekst. Og sammen altså, får vi jobbe sammen og se at Gud gir vekst. Doro, one sows, another waters, God gives the growth. What's on your heart concerning this? I'm full of gratitude in my heart. Jeg er så takknemlig i mitt hjerte. Because I value so much this godly partnership
Jeg setter så pris på dette gudgitte partnerskapet. For 2000 years, strange people from all over the world followed Jesus and fulfilled his plan together. I 2000 år så har fremmede mennesker fra hele planeten fulgt Jesus og fullført Guds planer sammen. Without Jesus, we will never be united. We will never do something together. Uten Jesus hadde vi aldri gjort noe sammen. So as we celebrate Christmas, så i det vi feirer jul, that is Jesus arrival in our world. Som Jesu, om Jesu ankomst til vår verden. Of course we celebrate with gratitude the partnership that is so fruitful. Selvfølgelig så feirer vi også dette partnerskapet som så fruktbærende. And I'm here to say thank you on behalf of the poor that receives the family packages. Ja, så vi er her på vegne av de fattige for å si tusen takk for de som mottar disse familiepakkene. On behalf of the kids that are educated in our Christian school, excellent education, because you are generous. Fordi på vegne av barna som går på disse skolene med så høy kvalitet, på grunn av deres gave med å støtte dem. On behalf of those saved souls that are connected with God because you open their doors with the family packages. For de mennesker som har blitt frelst fordi de åpner sitt hjerte på grunn av de pakkene som de har vært med å gi. Thank you on behalf of the university, Christian University students. Tusen takk på vegne av de kristne universitetets studenter. What a blessing to provide excellent Christian university level education. Hvilken fantastisk privilegium å få lov å være med og fasilitere og legge til rette for høy universitetsundervisning. On behalf of my family, my team, thank you. Thank you from familie, the bottom of my heart. Tusen takk på vegne fra dypet av mitt hjerte. For 23 years we partner with Pastor Jan Hanvold. Så har vi vært sammen med Pastor Jan Hanvold. His wife Inger, Vision Norge team. And Vision Norge family. Og Vision Norge familie. Thank you for facilitating God's transformation in Moldova. Takk for at dere har vært med og legge til rette for Guds forvandlende kraft i Moldova. We value you. We thank you. We love you. Jeg er så takknemlig. Vi setter så pris på det, og vi elsker dere og er takknemlige. Så da kan du være med å gi. Vær med å gi. Det er fortsatt tid. Nå kommer vi rett etter når vi skal ha en liten sang. Og så om et par minutter, fire minutter, så kommer Arne og gir oss en siste oppdatering på oss. Og så vil det selvfølgelig også fortsette i studio direkte i kveld. Og det der kan du ha med å gi. Hva for andre som du kjenner, som du tenker, de som kan tenne på det å være med og hjelpe fattige, for det er det vi gjør. Vi hjelper fattige og mennesker i Moldova og legger til rette for at de skal ikke bare få et måltid og så videre. Det også er selvfølgelig basic og viktig, men det er med å lede dem inn på en vei som får dem ut av dette fattigdommen, og det er verdt å være med og støtte, og da kan du enten vipse til 2210, ja, unnskyld, vipse til 221010, eller ring inn på telefon 32 21 13 13, eller skriv en sms til 2210 med kodeord VISJON, også ditt navn og din adresse, og beløpet du ønsker å støtte med. 500 kroner for en pakke, og det er med å treffe en familie som løper hele året. Hver måned får slike pakker tilsendt. Dodo, thank you for coming today. My privilege. Thank you for inviting me today. And you will be in the studio this evening as well. Yes. Og så med det så setter vi over til en sang, som heter Million Little Miracles med Elevation Worship. Og etter det så hører vi Arne i en siste oppdatering. Da er vi på slutten av sendingen, Arne. Ja, vi er det. Det har vært en god sending. Ja, det har det. Vi har hatt flere videosamtaler. Ja. Det ble jo en telefonsamtale med Pastor Albert, men det funket jo bra det også. Flott mange bilde, Albert. Og, nydelig. Og vi fikk tatt litt nyheter. Og snakket om inkarnasjonen til og med, julens store, store greie. Ja, det handler om undre, som ingen kan bortforklare. At Gud ble menneske, hvem hadde tenkt på den? Nei, hvem hadde tenkt på den? Ja. Men vi skal ta en trekning først, for den må vi få tatt før vi slutter her. Og vi har spørsmålet i dag, det var jo, hvor står juleevangeliet skrevet? Det er vel det mest hørte delen av evangeliet, tror jeg. Det høres hvert år i hver kirke, og de fleste nordmenn har vært innom en eller annen kirke og hørt den delen at Gud ble menneske og tok bolig blant oss. Det står selvfølgelig skrevet i Lukas 2, og da trakk vi ut en dame som heter Torun.
Hun kommer fra Oppdal. Ah. Og da må vi bare si at denne boken til deg, Fabelen om Villa Rosa, er på vei til deg, Torun. Vi gleder oss til det, og vi er glad for å sende deg den. Har du ikke vunnet, så kan du selvfølgelig få lov å kjøpe den som en trøstepremie på Vision Webshop. Og gi den en glimrende barnebok, godt illustrert med bilder og så videre. Så til barn så vil det være med å røre. Det er enkelt å forstå, enkelt å lese. Og det er hva barn trenger for å skjønne hva det handler om. Du, jeg har lyst til å høre litt oppdateringer og hva som har skjedd om masse gaver som har gitt inn. Ja, det har jo kommet noen gaver hele veien i dag. 52 familiepakker så langt i dag. Det vil nok skje litt utover ettermiddagen også. Og når jeg går på direkten på Studio Direkte i kveld, så tenker jeg det tallet. 52 er enda høyere, men det er slik at vi har fått... Tenk, 50 familier? Ja, fra Sotra en gave på 4 pakker, og Kløfta en gave på 5, og så har vi... fått noe mer på Vips, det sammen 12 000 der, og på telefoner da. Så ja. Det har, så takknemlige. Ja, det er så fint, og vi er på omtrent 8000, nærmere 8500 når vi går på lufta, tenker jeg, i kveld, så det blir spennende innspurt. 3 kvelder igjen, målet 12 000 familiepakker, og du, verden, hva det betyr, og hvilke forskjell det gjør for Moldova. Og det vi har hørt i dag er hvordan det setter mennesker inn på et spor. Ja. Det er ikke bare en happening, nei, det er et spor på vei til frihet. For altså, de har jo kontakt med ca. 25 000 der nede, som de er med og drar inn i. Og nå har vi en 20 sekunder igjen, men dette er så verdt å støtte. Det er så vakkert. Amen. Og med det så vil vi egentlig bare si tusen takk for følget. Takk for at du har vært med å gi. Også i morgen så blir det ny midt på dagen, og vi håper du joiner der også. Og så har du en velsignet dag. På dagen.